said if you ever put on another one, bring me out. And guys, this is what I'm talking about, a show. Guys, you can come on in. I do this a lot in the States, all across Europe, worldwide, and the energy tour tonight felt like a mini version of Olympia. So, you guys, I hope and wish you guys can get Vegas this year for the Olympia and bring this energy if you go to Vegas. Because I want to lift that title. I felt that second place this year, and I want that first place this year. So guys, thank you again so much. And I promise you now, that if I win this title, I'll be back in Denmark to thank each and every one of you personally. That's mine. Nå er du snart klar for scenen. Ja, nå skal vi på hvert øyeblikk nå i finale og poseringsfinale. Hvordan føler du at formen din er? Akkurat nå så tror jeg at dette er den beste formen jeg har hatt i hele dag. Så nå har jeg jobbet hardt hele dagen for å dehydrere og få ut væsken. Så jeg har spist ganske mye etter forbedømmingen, men jeg har holdt igjen de siste timene. Og så har jeg bare svettet ut og vært på dopet. Så hvilke muligheter tror du har i dag for å komme på pallen? Ja, vi får se. Jeg har fått gode tilbakemeldinger, men det er noe engang sånn. Dommer, vi kan ikke gjøre noe annet enn å vente til å få resultatet. Men det blir spennende. Hva er det du håper på i kveld? Jeg håper selvfølgelig å vinne min klasse, og så håper jeg på å fighte om overhold. Da ønsker vi deg lykke til. Takk for meg. Så filmer vi litt på formen din. Filming. Okay, sorry. I forced.